Nå skal vi se på maleruller. Maleruller bruker man når man skal male vegger eller tak. Det finnes forskjellige typer og forskjellige størrelser. Stort sett tar man hensyn til tre faktorer. Underlaget, størrelsen og finishen du ønsker på det du skal male. Maleruller kommer med forskjellig lugglengde. Den hvite, som har kort lugg, den ment å bruke på glatte underlag, som for eksempel MDF, skapdører eller lignende. Denne, som har litt lengre lugg, bruker du til jevne overflater, som for eksempel vegg eller tak. Denne, som har veldig lang lugg, til ujevne overflater, som for eksempel leka eller murpuss. Maleruller kommer hovedsakelig i tre størrelser. De to bredeste bruker man til vegger og tak. Den bredeste gjør at arbeidet går litt fortere og litt mer effektivt. Den minste bruker du til lister, panel eller steder du ikke kommer til. Riktig valg av malerulle gjør jobben enkel og gir et godt resultat.